Halla folkens, velkommen til et FG Music vlogg. Så nå skal jeg vlogge litt i dag. Så vet dere hva, jeg flyttet inn i en leilighet i dag på lørdagen i dag. Så lyst til å vise dere litt rundt. Skal vi se. Kjøkkenet. Spises. Her er det bare for å spise stedet. DJ-mix og bordet fremme, høytaler, PC, notestativ og stativ. Så her da er det stua. Har ikke fått TV enda. Kommer til uka, men dette er skikkelig tøft. Og så da, det var det og litt rann, inni det der så er det kommode. Skal åpnes i løpet av dagen, tror jeg. Eller i morgen, eller til uka. Så dette blir skikkelig sprekt. Her er kjøkkenet. Apastekeovn, den har ikke fått satt ordentlig enda. Og der er stekeplate. Så er det liksom forskjellig da. Og sånn kjøleskap, som dere ser. Energidrikk. Monster og battery, Pepsi Max og iste, vann, og litt av forskjellig her, yes. Og så inne her er det frysa, så her er det litt forskjellig, her både litt brødskive under der, altså pizza. Så er det litt forskjellige skaper da, her er det sånn glass. Vi får ta en titt hvordan dette er. Her er det noen boller i litt forskjellig. Og så, ja, sånn vil jeg si. Det er, jeg trenger ikke å se på, det var ikke noe spesielt. Skal vi se her. Her er det noe så forskjellig til å... til mat. Litt noe skjeler og stekepanne. Her har jeg veldig bestikk og litt noe forskjellig. Fortsatt. Litt sånn forskjellig da. Brødskiver og så fjøl og noe annet. Her er det litt sånn, ja, sånn lasagne-greier og litt sånn bolle der. Her er det litt sånn vaskemidler, det er litt sånn noe tørkemiddel. Her er det litt sånn forskjellig, både søppel og litt noe, ja. Da har vi sett på det da, så har jeg lyst til å vise badet. Skal vi se her. Her er badet. Badet, så dette ser stilig ut. Her er badedassen. Vask og dusjen. Da får jeg dusje i dag. Jeg har vært og spist middag med pappa i dag. Og så tannbørste. Ja. Jeg tror det var alt av badet. Så nå skal vi inn på rommet der jeg skal sove og game. Og det er litt forskjellig, så her er det da. Her er da rommet. Her er det sånn klesskap. Og så her var det å komme av begge to konsolene, og så hadde ikke fått ordnet det med PC-en enda, men for på grunn av PC-en min går bare på vanlig nettverkskabel, så det kommer til uka. Så er det da er senga, og der da er det sånn lys, så forskjellige lyser forskjellige farger, ikke sant? Så forskjellige lyser forskjellige farger. Et monitor der, tilfelle, hvis du skal ha LAN ute. Frokostbordet.
Så dette blir veldig kult. Og her er da klesskapet. Og litt noe forskjellig, da. Her er da popkorn, da. Og så litt noe annet, skal vi se. Ja. Sånn, det var at jeg skulle vise dere da i min leilighet. Så håper dere liker denne videoen. Gjerne like, kommenter. Gjerne. Og subscribe på YouTube også. Det er jeg veldig glad. Så tusen takk for at dere så på, folkens. Og det er bare å nyte FG Music-vloggen på en lørdag. Så vil jeg bare si takk for meg.